Som dere vet, det en privat initiativ til å få Petter Buttensen her. Ta den opp høyre inntil her. Ok, kan du skru den opp litt også? Det er bra. Det et privat initiativ, og vi trodde vi skulle få panoramaskiner gratis. Det gratis, men til å få lead-anlegg og bruk av PowerPoint, da kostet det et par tusen, nesten 3000 kroner, som vi ikke hadde i budsjetten. Så da står vi inne her, så jeg beklager, og vi har åpnet opp alle dører for å få så mye luft inn som mulig. Og hvis det absolutt behov, det en vask her med noen glass, så du kan ta et dikke hvis du prøver at du skal besvinne. Jeg hører deg sikkert. Du hører ikke? Nå hører jeg. Ok, så jeg må ha munnen rett opp. Så i kveld vi har Petter Buttensen her, en av Norges ledende arkitekt og byplanlegger. Men jeg skal bare si et par ting før han begynner. Det som dere vet, en privat initiativ, og vi har samlet nesten nok penger. Kanskje du ikke hørte det? Du vil ikke snakke før du vet at vi har... Nei. Så vi beholder bare... Det 2009 kroner, tror jeg, at vi mangler. Så før dere drar, hvis du følger, og jeg må bare gi litt til. Jeg har noen lapper her som har en VIPS-nummer og en kantonummer som du kan overføre. Hvis alle som her, jeg regner med det ca. 90-100 mennesker her, så vi rett på grensen av brandregler. Hvis alle bare gir til en liten penger, da klarer vi det. Så få en lapp før dere drar. Jeg vil stå på ved døren på sluttende møtet og passe på alle på det. Og hvis dere ikke vet, det toaletter inn i den, gjennom her inn til kameramaskinen og inn til venstre, det toaletter. Så, nå og jeg også skulle si at hvis dere vil følge med på andre initiativer som skjer her i Sundet, det Demokrati Cafés sin Facebook-side, som du kan like den. Og det skal være flere møter om forskjellige temaer, ikke bare utvikling og andre ting. Og det også en organisasjon, eller en Facebook-side som dere vet om, som heter Vi som vil et Sundet skal blomstre. Og den masse diskusjon der. Og da det en ny gruppe som er nesten klar med Brunøy registrere, og den heter Sundets venner. Og alle er velkommen til å bli med, og det upolitisk, og det tar imot alle sånne typer ideer eller vinkel, synsvinkel om hva skulle skje her. Hvis du vil begynne med en organisasjon, en underorganisasjon, fordi Sundets venner en paraplyorganisasjon for Sundet, så hvis dere vil begynne med en underorganisasjon, som mot høyhus, velkommen. Hvis du vil begynne med som for høyhus, velkommen. Vi vil prøve å hjelpe alle som har lyst til å bidra til samfunnet til å komme i gang. Og det da har vi organisasjonsnummer, og der du kan søke om penger og sånne ting gjennom organisasjonen. Så Sundets venner, vi som vil at Sundet skal blomstre, og Demokrati Café. Se på den på internett. Men nå har vi hovedpersonen for i kveld, Petter Buttensen, og jeg har skrevet litt bare en liten introduksjon til han. Han hadde så mange ting som han hadde gjort gjennom karrieren, at jeg måtte plukke bare de største. Så jeg vil imponere deg før vi begynner om hvem han er, og da skal du alt som han sier bare ta imot. Så han har vært innom byplanlegging, sentrumsplaner og rådgivning i blant annet Haugesund, Lillehammer, Hamar, deler av Oslo, Kongsvinger, Elverum, Amsterdam og så videre. Byplanfaglig råd i ca. 40 norske bykommuner, projektledelse med Youngstorget, Stortorvet, Torgata, Kunsthøgskole i Oslo, Rådhuskvartalet i Kongsvinger, Kulturkvartalene i Lillestrøm, Mellerhuset i Oslo, Hamar, nasjonalprogrammet Vår, Regatter og Plasser. Noen organisasjonsarbeid i Innby, Norsk Forum,
Kunsthøgskoler i Oslo, Oslo Arkitektforening, Norsk Folkemuseum og så videre. Og noen utredning av opera-saken i Oslo, kulturmeldinger og så videre. Og også forsker og forfatter. Du har skrevet flere bøker, mange bøker. Og også formidling, blant annet mange foredrag og arkitektkritiker i Dagbladet og redaktør av byggekunst og leder for bymiljøkampanjen. Og det er bare en liten stikk av hva du har gjort i karrieren, så vær så god, Peter. Resten av kvelden er din. Og først, jeg må bare takke Peter. Han er veldig opptatt og har masse ting som han gjør, og jeg må takke han at han kunne komme her til Eidsvoll til å gi litt råd om hva vi skal gjøre i fremtiden. Takk skal du ha. Jeg føler meg jo litt skyldtynget over å trekke så mange av dere inn fra den vakre norske sommeren. Altså, dere burde jo vært der ute, drakk noe her å gjøre, egentlig. Men det får vi se bort fra. Jeg skal si noe om Sundet i Eidsvoll. Problemet er selvfølgelig at alle dere her vet mye mer om Sundet enn det jeg gjør, så jeg kommer utenfra og skal si noe. Men jeg skal gi et slags bakteppe, noen aktuelle temaer i denne landsbyen Sundet. Og hvis dere ikke hører, hvis dette ikke funker bra, så må dere rope bakfra. Dere på de billigste plassene bak, og si fra hvis dere ikke hører. Dere har åpenbart noen kvaliteter å bygge på her på stedet. Noe historie, noe natur, en ganske flott elv som renner gjennom. Og så har dere åpenbart noen utfordringer. Og noen av utfordringene ser sånn ut. Altså hvor ting ikke er tatt vare på, det er ikke utnyttet noen fordeler, noen muligheter. Sundet er blitt en bakevje, sånn som jeg har forstått det, også når jeg har lest kommunale planer. Utviklingen har stoppet opp, og hvorfor i all verden har den det? Altså alle snakker om at den er så voldsom vekst i Oslo-regionen. Av en eller annen grunn så gjelder ikke det Sundet. Dere følger ikke med i timen på en eller annen måte. Hvorfor? Kanskje dere har detaljerte planer, men dere mangler en strategi. Det er i hvert fall det min utgangshypotese for dette foredraget. Vi arkitekter er genetisk belastet med at vi viser alt for mange bilder, så det må dere bare tolerere, men sånn er det nå. Men hva vil dere egentlig med dette stedet? Det er mitt spørsmål. La meg gi et bakteppe for diskusjonen om Sundet. Først noe om byer. Jeg har altså ikke noen plan med meg. Jeg lager ikke en plan sånn på en kveld. Det ville vært litt for respektløst mot Eidsvoll og mot stedet. Men jeg skal si noe om hvilken sammenheng jeg tror nå man må se Sundet i for å forstå hva det er, og ikke minst hvilke muligheter dere har. Det første er at Norge urbaniseres voldsomt. Bønder vil bo i byen, stod i avisen for en stund siden. Hvis dere ser denne enkle grafiske fremstillingen, så har dere den røde eller den fiolette kurven som viser at befolkningen i landsbygda har gått ned fra 90% til 20%, mens bybefolkningen har siden 1835 gått opp fra 10% til 80%. Altså 8 av 10 nordmenn bor i dag i byer og tettsteder. Dette er ikke lenger Norge. Det er fremdeles sånne bilder i våre barns skolebøker. Men det er klart dette er en nasjonal romantisk løgn. Dette er Norge i mye større grad. Og sannsynligvis er dette enda mer sant. Det er det første. Vi urbaniseres. Det andre viktige er at den økonomiske dynamikken i dette landet først og fremst er i byene. Det er byene som lokker mest, de lokker folk, de lokker næringsliv, studentene velger sted foran studium, som det stod her i avisen. De unge vil bo i sentrum. Det er her de vil være, de vil sitte sammen med PC-er og med kaffekopper i byen. Sted er viktigere enn lønn. Hva betyr det? Det betyr at tidligere så flyttet folk til Odda og Sauda og Rjukan og sånn, for der var det arbeid. Og arbeidet var der fordi industrien var avhengig av råvarer. Nå kan industrien ligge hvor som helst i forhold til råvarene. De kan enten ligge i Bangladesh eller Vietnam, eller de lokaliserer seg der hvor de finner en attraktiv arbeidskraft. Bedriftene, arbeidslivet, flytter dit hvor folk vil være. Og de kommunene som nå skjønner dette,
De gjør seg lekkere, attraktive for beboere, for en arbeidsfør og høykompetent ung arbeidskraft, og så kommer bedriftene etter. Telenor og Hydro kan ligge hvor som helst i verden, men de vil ligge der hvor det er folk som de trenger. Så det er det viktige, det er altså økonomien. Så vet vi at konkurransen mellom byer og regioner er tøff, og det gjelder særlig den regionen som vi er i nå. Jeg har jobbet mye med Hamar. Her sto det i avisen en dag, det skjer noe i Hamar, stod det. Dagen etter så sto dette, hvor ordføreren og rådmannen i nabokommunen sa Hamar må passe seg, ellers så kommer vi og tar det. Med andre ord, vi må konkurrere, vi må passe oss, for de andre sitter ikke stille. Og Hamar må konkurrere med Tønsberg og Fredrikstad, som ligger like langt fra hovedstaden. Hvis de ikke konkurrerer, så taper de i den konkurransen. Derfor samler byene seg, Gjøvik, Lillehammer, Hamar, på sammen i konkurransen, sammen om å markere sine kvaliteter i forhold til de andre byene og tyngdepunktene i den store regionen. Så denne konkurransen er tøff, og Eidsvoll er del i den konkurransen, enten dere vil eller ikke. Det fjerde viktige å erkjenne er at påvirkningen av denne urbaniseringen først og fremst kommer utenfra, altså ønsket om det bymessige. Dere har alle vært i syden, tror jeg, i hvert fall nesten alle av dere. Nordmenn har vært i syden, hvor nå enn syden er. Man kan jo tro nå at det er omtrent her, men det er det altså ikke. Altså, nordmenn har vært, vi har vært på sånne steder som dette, gått over byplasser i havner, og så har vi sittet i varme parker i byene om kvelden, og så har vi tatt et glass avkjølt chablis eller en kopp cappuccino, og så har vi sagt at sånn vil vi ha det når vi kommer hjem til Lillestrøm og Hønefoss og Eidsvoll også. Vi vil ikke bare ha det der ute. La meg da minne om at byer alltid har hatt fire funksjoner. Det første er at byen er det viktigste møtestedet. Det andre er at byen er markedsplassen, utveksling av varer og tjenester. Det tredje er at byen er det sted hvor alt dette forbindes, knyttes sammen. Og det fjerde er at byen er det stedet der makten ligger og utøves. Det er der demokratiet eller de autoritære regimene holder til. Det er der kongen er, eller der ordføreren også holder til. Disse fire funksjonene er fremdeles der. De er de viktige ved byene. Men balansen mellom disse fire er blitt vesentlig endret de siste årene. Og det er viktig å ta vare på. Fordi vi er vant med at byen var arbeidets by. Det var der arbeidet foregikk. Nå er arbeidet flyttet utenfor i de store regionene, eller gjerne til Bangladesh og Vietnam. Nå er byen ikke lenger arbeidsby. Dette er et bilde fra en arbeidsby i London. Altså, dette er en arbeidsbygning. Dette er ikke en katedral, dette er en jernbanestasjon. Alle de som er på dette bildet, de er på vei til noe sted. De gjør noe fornuftig. De er på jobb. Nå er byen først og fremst blitt fritidens by. Folk er i byen fordi de har lyst til å være der. De sitter her på torget i Bergen. Studenter har uendelig mye bedre tid og mye mer penger. Pensionister er pensjonister i mange flere år. Vi har bedre tid. Vi er der ute fordi vi har lyst til å være der. Jeg er vokst opp litt lenger sør på Romerike, i Enebakk. Og da jeg vokste opp i Enebakk, så var det ingen av oss som dro til Lillestrøm frivillig. Altså, vi dro til Lillestrøm hvis vi måtte på politi eller ta sertifikat eller noe sånt. Men ellers så gjorde vi aldri det. Jeg ville ikke drømme om å dra til Lillestrøm hvis ikke jeg måtte. Nå sitter folk på torget i Lillestrøm en mandag formiddag og drikker kaffe. Og det ville jeg, som en gammel mann, aldri trodd var mulig. Det er altså en helt ny funksjon som vi har tatt oss til også i norske byer. Så jeg tror en påstand her er at også vi er blitt et byfolk. Også dere her på Eidsvoll. Det femte er den klare politiske prioriteringen av det bærekraftige, miljøvennlige tettstedet som nå gjennomsyrer alt politisk arbeid i dette landet. Nå skal vi frakte folk med sykkel, eller vi skal ta toget. Det er det miljøriktige, eller med elektriske busser og biler og sånn etter hvert. Og vi ser at i utviklingen i Norge så bygger man nå de nye sentrene, de nye bebyggelsen, 100 meter eller 500 meter fra jernbanestasjonen. Her har vi altså rett ved siden av jernbanestasjonen i Lillestrøm, et helt sentralt punkt, nettopp i denne nye politikken. Eller etter at havnene er flyttet ut, så bor folk der ved havna og like ved jernbanen, og i gang- og sykkelavstand til alt i sentrum, som i Moss.
Nå sier altså regjeringen at vi skal ha tettere utbygging i gang- og sykkelavstand til kollektivknutepunkter. Og av den grunn så bygger man ut inn til Citytriangelet, som dere kjenner godt. Hvor vi sitter oppi her et sted. Og hvor koblingen mellom den armen som går til Hamar, den armen som går til Fredrikstad, og den armen som går til Tønsberg, med en liten avstikker også til Hønefoss, det er den viktige regionale politikken nå for dette området. Og vi ser, derfor bygger man også ut nå, først og fremst i disse sentrene, i Lillestrøm, på Jessheim, til og med litt oppe på Eidsvoll. Gitter Enbakk har bare en prikket linje, jeg protesterer selvfølgelig mot det. Men ellers så bygger man ut Lillestrøm, Ås og Ski, Sandvika, Asker. Man bygger ut i knutepunktene, i kollektivknutepunktene. Og dere ser det her, dere ligger usedvanlig godt til rette for dette på Eidsvoll stasjon, som ligger altså 49 minutter fra Hamar og 35 minutter fra Oslo. Dere kunne ikke vært bedre. Tenk internasjonalt sett, det å pendle 35 minutter er ingenting. Der pendler man i minst en time uten at man synes det gjør noe. Dette handler altså om forventninger og om en fornuftig klimapolitikk og om bymessig kvalitet. Det er en forventning som regjeringen kommer med, enten den er fra enten det er grønn eller blå eller rød. Men så handler det da også om å være politisk konsekvent. Og her har vi et stort spørsmål. Er den det? Vi jobbet mye i 70-årene med å lokalisere distriktshøyskoler, som det het en gang. De første ble lagt for eksempel i noen litt sånn folketomme veikryss i det indre av Telemark. Eller man legger det altså utenfor byene. Man skulle legge en distriktshøyskole i Vestfold. Den ville Tønsberg veldig gjerne ha, og de hadde god plass. Og Horten ville enda mer ha den, for de hadde et nedlagt verft som var ledig. Hva gjør staten da? Jo, da legger de den midt imellom, i Bakkenteigen, hvor ikke finnes noen ting, og som du ikke kan komme til hvis du ikke har egen bil. Der ligger Høgskolen i Vestfold. På samme måte driver vi da med sykehuslokaliseringen, hvor staten altså går imot sin egen politikk, ved at de legger sykehuset ikke i Sarpsborg, eller i Fredrikstad, hvor det allerede er sykehus, men 9 kilometer nord for Sarpsborg, hvor bare leger og oversykepleiere kan komme til, for det er de som har egen bil. For det er stor flat parkeringsplass og enkelt å bygge. Og sånn driver de over hele landet, til og med opp i, helt opp i Alta driver de sånn, altså legger sykehusene bort fra byene, nettopp fordi det er rasjonelt og enkelt og billig for Statsbygg å bygge på sånne steder. Eller man legger statens hus, statens arbeidsplasser, på i hus langt utenfor sentrum, sånn som her i Lillehammer. Så det er altså et problem at staten ikke gjør det den sier at den skal, at den ene hånd ikke vet hva den andre gjør. Et av resultatene er at vi får et problem i Norge som vi kaller mellomlandet, som ser sånn ut, Forus utenfor Stavanger, altså en fullstendig kjønnsløs, identitetsfattig område, bare med store bokser og store motorveier, som er hverken by eller land, men det er et mellomland midt mellom by og land. Eller Gran på Hadeland, som ikke er noe særlig bedre, som ser sånn ut. Hvorfor er det blitt slik? Jeg tror en årsak til det er at byen ikke var med da vi bygget det moderne Norge, som det heter. Altså vi lærte ikke, vi er ikke del av en europeisk historie med de gamle byene med vollgraver og torg og rådhus og kongeborger og sånt. Vi har ikke den middelalderske byen som er eksempel på her i Siena, med katedralen, kirkeplassen, rådhuset med tårnet, rådhusplassen og så den tette middelalderbyen som ligger rundt dette, med gater som ikke består av hus, men det er fasader med bygningsmasse bak. Det er den tradisjonelle europeiske byen. Slik ser det ut fremdeles i Siena, med borgerhusene som ligger rundt rådhusplassen, ut inn mot offentlig rom. Så har man en sterk tradisjon i Europa for å gjøre noe med dette fra makthavernes side, skjære gjennom den gamle byen, slik som baron Haussmann gjorde for Napoleon III i Paris på 1850-tallet, skar boulevarer gjennom middelalderbyen for å skape ro og orden og tilgjengelighet for arméen mot opprørske beboere og for å lage det strålende flott for promenaden i det nye Paris, slik som Parises kunstnere elsket og viste frem. Men norske byer ble aldri laget på den måten. Det var ikke vår opprinnelse. Norske byer er oppstått fordi et eller annet sted så kom fisken inn og ble lagt på kaja for å tørke, sånn som her i Kristiansand.
Kristiansund. Eller det oppstod en by fordi de som var på vei over Hardangervidda skulle til Bergen, kom ned til fjorden, og der måtte jo hesten få hvile, og kjørekaren måtte få hvile, og man måtte gå over fra hest til båt, og så oppstod det en by på det stedet fordi det var praktisk fornuftig å gjøre det. Eller Farsund, hvor tømmeret ble skipet ut, og varene fra Europa kom inn og ble lagret i store lagerhus før de kunne fordeles til bygdene rundt. Det er den praktiske begrunnelsen. Lillehammer, som oppstod der den store veien fra Kristiania til Nidaros krysset Mesnaelva, og det var praktisk å ta inn en båt som kom inn over Mjøsa, og man skulle omskipe og gå videre med hest og vogn oppover Gudbrandsdalen. Så oppstod det en by og en gate nettopp på det stedet. Så det er det praktiske, og slik har det vært med norske byer. Alle norske byer har brent, nesten alle, jeg tror omtrent alle norske byer har brent. De fleste har brent flere ganger. Ålesund kjenner dere, som så sånn ut, så en januardag i 1904 så den sånn ut, da var hele byen brent ned. Men det vi har gjort i Norge er at vi har bygget opp igjen disse byene omtrent slik som de var før, bortsett fra at de nå er bygget i stein og ikke i tre. Gatestrukturen er omtrent den samme i Ålesund som den var før 1904. Men den karakteristiske kvartalstrukturen og de krokete gatene. Slik har vi bygget byer. Slik har vi stort sett, altså Kristiania er litt annerledes, fordi Kristiania ble opprettet av danskene, som laget en dansk provinsby innunder Akershus festning, med noen kvartaler og noen rette makende gater. Dette var ingen hovedstad, dette var en provinsby, for hovedstaden var i København. Men slik laget man den lille byen i Norge, inntil vi i 1814 hadde behov for det store byplanmessige grepet, som da den store byplanlegger Lindstow la kongeboligen oppe på Bellevuehøyden, og så strakk han en akse fra der hvor Karl Johan nå står til hest, foran slottet, så trakk han en akse på tvers av denne myra og Bislettbekken som gikk her, til han traff den gamle byen her nede ved Egertorget, og så la han de nasjonale institusjonene på begge sider av denne aksen. De hadde ikke råd til den gang å kjøpe tomt, eller kjøpe sted inne i byen. Byen lå altså her borte, mellom Egertorget og lenger østover. Men man kunne bygge det i denne myra, for det var omtrent gratis, og det ble den nye hovedstad med institusjonene langs en akse. Men det er ikke så mange byer i Norge som er preget av en slik bevisst byplanmessig grep. Drammen er et eksempel på en by som har fått et grep, altså, og som man kan si er litt typisk for en del byer. Kirken som ligger her, aksen ut i elva, og så byens to viktigste bygninger. Og hva er byens to viktigste bygninger? Og det er selvfølgelig rådhuset og brannstasjonen. Fordi alle byene brant. Men dette har vi vært lite opptatt av i Norge. Altså det er lærte meg til å bli arkitekt for fryktelig mange år siden, så drev ikke vi og lærte meg særlig om dette. Vi lærte om husbygging og om veier og skoler og aldersboliger og sånn, men vi lærte ikke noe særlig om hva byer var for noe. Her har vi en valgplakat fra Arbeiderpartiet fra 30-årene. Vi bygger framtidens Norge, står det. Hva ser vi på den valgplakaten? Og der ser vi et lite småbruk, og så er det noen fiskesjark i, og så har vi heldigvis lagt den der stygge fossen i rør, sånn at vi får lys og varme inn til fabrikkene og til husene. Det er ingen by. Byen var ikke del av det framtidens Norge som vi skulle bygge i mellomkrigstiden, og som vi så skulle iverksette etter krigen, da vi skulle flytte bønder og fiskere fra Senja til hovedstaden, hvor vi skulle bli bankkasserere og forsikringsfunksjonærer og sånn. Da bygget vi Lambertseter, og det var noe helt annet. Det var det vi trodde var det bymessige. Det var dette vi skulle bort fra. Byen var den forferdelige sosiale virkeligheten som vi kjente fra London. Her har vi Fleet Street i 1872. Byen oppfattet vi som en grusom ansamling av fattigdom og elendighet og sykdom. Det var griser i bakgården og høner i trappa. Det var altså, slik så det ut, dette måtte vi bort fra. Vi skulle lage det sanitære og vakre og gode samfunnet. Vi måtte ikke rive Grünerløkka, for Grünerløkka kunne man ikke bo i. Særlig ikke innover i disse bakgårdene, hvor folk bodde innover, og hvor det var sykdom og elendighet, alt sammen. Dette var idealet. Forrige århundres største, mest berømte arkitekt, Le Corbusier, sveitsisk-fransk, han rev hele Paris på tegnebordet, og så bygget han det opp igjen da i form av 24 etasjes tårn i glass og stål,
og et stort, frittsvevende, grønt landskap imellom. Det var den nye byen, vekk fra disse grusomme, klamme, innelukkende gatene som vi hadde i byer, og som vi måtte bli kvitt. Her har vi planen for, her har vi Grünerløkka, slik som det så ut i 30-årene. Altså, dere ser kvartalene her, med bygninger rundt kvartalet, og så bodde folk innover i bakgården. Oslo kommune vedtok da en ny plan for Grünerløkka, som du ser til høyre. Alt sammen revet, bortsett fra Deichmanske bibliotek, som fikk ligge igjen her. Og så bygget man opp igjen sånne skiver, boliger, i nord-sør-gående retning, sånn at du skulle få gjennomluftning fra hele Drøbaksundet, skulle da inn gjennom hovedstaden. Det var slik man ville bygge det. Og til og med altså, Olav Ryes plass, som var da en sånn hyggelig parkmessig lille greie, det ble til en idrettsplass. Altså fordi selv det sosiale livet skulle da organiseres. Man kunne ikke lenger bare flanere rundt på en urban plass som dette. Man skulle løpe rundt her og klokke inn på en riktig tid. Det var den nye formen, det var det urbane Norge. Det var slik det skulle se ut. Her har vi et av prosjektene for Grünerløkka i 1961. Det påstås at da en av driverne av dette, Erik Brofoss, finansminister i 50-årene, første gang kom til Versailles, til speilsalen i Versailles, så snudde han seg til sine medarbeidere og så sa han, ja, her har det vært foretatt massive feilinvesteringer, sier jeg. Det var nok den holdningen vi hadde til det bymessige. Så man kan si at vår planleggernes og arkitektenes visjon om det nye Soria Moria illustreres her av Oslo kommune i byplanen med de to barna som står og drømmer om de nye boligblokkene øverst i Torsjøndalen. Det er det nye Norge. Og slik bygget vi det med sol og lys og luft i drabantbyene utenfor byene. La meg gi dere fem påstander om kvalitet, for jeg tror det som er viktig i denne urbaniseringen, det er at hele begrepet vi har om kvalitet er blitt vesentlig endret siden jeg var ung. For det første, altså forventninger om kvalitet er dramatisk endret i det moderne Norge. Da jeg vokste opp, så definerte vi kvalitet ved en bolig, at det ikke regnet gjennom taket eller blåste gjennom veggen, og at det kom varmtvann i varmtvannskranen når du skrudde på. Altså, kvalitet var at tingen funket. Den gjorde det den skulle. Nå tror jeg 95% av nordmenn som kjøper en bolig, de sjekker ikke om det er varmtvann i varmtvannskranen, for det regner vi med at det er. Altså, jeg har til og med kjøpt bil uten å sjekke om det var motor i bilen, for det regnet med at det var. Altså, vi går ut fra at tingen funker. Vi behøver ikke å definere det lenger som kvalitet. Når vi bor oppe i Nittedal, for eksempel, og kjøper en bolig der, så regner vi med at ting er på stell. Ta et eksempel på dette i boligpolitikken. Her har vi en boligdemonstrasjon på Rådhusplassen i Oslo i 1955. Det norske folk krever flere boliger. Vi vil ha et hjem. Og et hjem, det er altså en funksjonell enhet. To rom og kjøkken. Her har vi en annonse for Obos, den største boligbyggeren i Norge, 50 år etter. Og for de som ikke ser det, nederst står det: et hjem er ikke et sted, det er en følelse. Hallo. Hva har de gjort? Jo, de har flyttet hele boligpolitikken fra venstre hjernehalvdel, hvor du har det fornuftige og rasjonelle, over i høyre hjernehalvdel, hvor du har kjærlighet og følelser og begjær og sånne myke ting, ikke sant? Min datter solgte akkurat en leilighet, hun ble fortalt av eiendomsmegleren at det burde ikke lukte grønnsåpe, men kanelbolle. Med andre ord, ikke grønnsåpe er jo selvfølgelig i venstre hjernealder, for den forteller at det er ren. Kanelbollen ligger i høyre hjernealder, for da blir du forelsket i boligen og gir høyere pris. Det er det nye politikken. Når Dan Børge Akerø viser seg frem i Se og Hør, etter at han har tjent 12 millioner på aksjer, hvordan gjør han det? Hvordan viser han seg frem? Jo, han viser seg frem i sin høyst møblerte bolig, med sin meget møblerte kone på høyre side. Sprakende peisil midt på juli formiddagen, brenner stearinlys i kandelaverne, overstoppet engelske stoler. Dette er bildet på Dan Børge Akerøs suksess. Altså, boligen er en følelse. Den handler om ditt liv og dine historier. Jeg tror ungdommen i dag vet utmerket godt at hvis de kjøper et par sko til 1400 kroner, så betaler de kanskje 100 kroner for fottøyet, som de vet at det er produsert av noen underbetalte barnearbeidere i Vietnam, og så betaler de 1300 kroner for navnet, brandet, som det heter på godt norsk, image, altså tilhørigheten til den gruppen med skuespillere og idrettsstjerner, som også bruker Nike eller Adidas, eller hva den er de bruker. Det er det som er skoen.
Det er navnet, det er følelsen det gir. Verdien ligger i opplevelsen, ikke i produktet. La meg gi dere et enkelt eksempel på dette. For dette er riktig, fordi dette sier noe om at faktisk den raskest voksende økonomiske sektor i verden nå, det er det som kalles opplevelsesøkonomien. Altså det er musikk, film, TV, museer, litteratur, alt dette. Altså opplevelsen av noe, ikke produkt i seg selv. Hvis dere går inn på denne kaffeshoppa i Bogotá i Colombia, så koster en kopp kaffe 15 øre. Jeg har ikke prøvd, men det påstås. Hvis dere kjøper en kopp kaffe på gata i Gjøvik, så koster den 20 kroner. Hvis dere kjøper den på brygga i Stavanger, så koster den 40 kroner. Og hvis dere er så heldige å kjøpe den på Markusplassen i Venezia, så koster den 100 kroner. Prisen på en kopp kaffe har altså steget 700 ganger fra Bogotá til Venezia. Men det er nøyaktig den samme kaffen, i samme kvantum, og koppen ser helt makende ut. Så det er ikke produktet kaffe dere betaler for, 700 ganger mer. Men det er opplevelsen av å drikke den koppen kaffe på det stedet, på den tiden der dere gjør det. Der ligger verdien. Koppen ser ikke makende ut i Markusplassen, altså. Jeg hører ikke hva du sier helt bak. Jeg bare tuller, jeg sa at koppen ser ikke maken ut på Markusplassen. Da får du helt brett, og så er det med sølvskje. Ok, du får en sølvskje, men å betale 700 ganger så mye for en sølvskje, det vet jeg ikke om de fleste innser verdien av. Altså, hva betaler du for i bokhandelen når du kjøper en roman til 400 kroner? Alle vet du betaler ikke 400 kroner for papir og innbindingen. Du betaler 400 kroner for den fortelling som står på teksten i den boken. Det er altså opplevelsen av innholdet, det er ikke produktet. Og det er opplevelsesøkonomien, og det er det byer er gode på. Det er den kompleksiteten, den opplevelsen av disse tingene. Det her byen kan noe. Dette får de ikke til i Alvdal og på Tynset. Dette får de til på Grünerløkka eller i Oslo, og jeg tror etter hvert dere får det til. Det andre viktige temaet er at handel er viktig for bruken av byen. Vi lærte en gang på 1950-tallet at det var veldig lurt å ta handelen og flytte den ut av byen, ut i motorveien, for da slapp de store lastebilene å kjøre inn til byen med varene. Da kunne folk i stedet kjøre ut i kjøpesentrene, og så bare parkere på sånne store plasser og kjøpe. Her har vi en annonse for en av de store kjøpesentrene, den er noen år gammel, men den er aktuell fremdeles. Kvadrat kjøpesenter i Sandnes. En hel by står det, og alle skjønner at jeg er forbannet løgn. Dette er ikke en hel by. Dette er en handlemaskin. Og vet du, han som bor der, han skjønner i hvert fall. Så kan innbilde seg at han bor i byen. For en del år siden så var det noen snedige planleggere oppe i Oppland som fant ut at hvis de tok passerspissen og satte den på Rudshøgda, som dere kanskje vet hvor det er, så var det like langt til Hamar, Gjøvik og Lillehammer. Og hvis de da bygde et kjempemessig kjøpesenter der, så kunne de greie å ta rotta på tre byer samtidig. Det var ganske flott. Og det ser omtrent sånn ut, så de var ikke veldig heldige med det, kan man si. Det er ikke blitt noe særlig by på Rudshøgda, for byene har strittet mot dette. Men vi har fått kjøpesenterne i Norge, vi har fått Liertoppen, vi har fått Vinterbro, og vi har fått gråpapir i vinduene i mange forretningsbygg rundt omkring i norske byer. Se på byen i Nord-Trøndelag neste gang dere reiser nordover, hvor dere har kjøpesenter i begge ender av byen, og så ligger byen med brukket rygg imellom, hvor fordi handelen, som er så viktig for opplevelsen av byens kvalitet, er trukket ut. Her er det viktig å huske, når vi snakker om handel og by, at handel er noe annet enn shopping. Hva er shopping og hva er handel? Handel er noe de gjør, da går i butikken den økonomiske transaksjonen, du har en lapp i lomma fra kona di, hvor det står to melk og et brød. Handel er en økonomisk transaksjon. Shopping, det er det mine døtter gjør i Bogstadveien på en fredag eller lørdag. Shopping er, da går de i Bogstadveien, og så ser de på noen, prøver de en ny bukse, og så ser de på en genser, og så treffer de noen gutter, og så tar de en kopp kaffe, og så prøver de litt mer, og så kommer de hjem, og så har de stort sett ikke handlet, kjøpt noe som helst, men de har vært på shopping. Så shopping er altså, i tillegg til den økonomiske transaksjonen, så er det en sosial og kulturell opplevelse. Det er byene gode på. Det greier ikke e-handelen å konkurrere oss ut på. E-handelen, elektronisk handel, kan greie å utkonkurrere kjøpesenterne, men de greier ikke å utkonkurrere byen, fordi byen har noe mer å by på. Derfor står det da stadig nå i avisen at vi vil styrke handlegatene. Norske byer er lei av kjøpesentrenes dominans. Kjøpesenteret går nå i massevis konkurs i USA, og jeg tror etter hvert det følges opp også i Norge. Vi skal huske at i Norge har vi dobbelt så mange kvadratmeter handelsareal per person som de har i Sverige. Og det er underlig at det er sånn.
Det er ikke bare fordi vi er mye rikere og bor litt mer spredt, men det er fordi av en eller annen grunn så er det de store kjøpesentereierne som har styrt med denne utviklingen i Norge. Det tredje viktige temaet er at trafikk kan ødelegge tettstedets brukbarhet. Her har Statens vegvesen vært en tur inn i Telemark, i Seljord, og da så det sånn ut, eller jeg har vært på Oppdal. Altså det er ikke mye sentrumskvalitet igjen etter at jeg har vært der, eller et eller annet sted i Buskerud, som ser sånn ut, litt sånn, ja, alt mulig rart. Lillehammer så slik ut før de fikk OL. Da var en av de fine gatene i Norge, Storgata, en gate med biler. Så under OL så var det jo ikke plass til biler der, da var Storgata alt for viktig. Og etter OL er det jo ingen i Lillehammer som har bilene tilbake i Bygata, fordi den er jo mye hyggeligere og mye viktigere for folk enn at den skal ødelegges av disse store bilene. Så derfor erkjennes det nå at bykjernen er ikke bygget for biler i det hele tatt. Man skal kunne kjøre inn til bykjernen, men den har ikke noe i gatene å gjøre. Derfor sier Riksantikvaren og direktøren for Statens vegvesen her, de vil ta byen tilbake fra bilen og satse på det nasjonalt. Det fjerde er at byens omgivelser er viktig for folk. Jeg tror fordi hvertfall 95% av oss har det ryddig og pent hjemme, så vil vi ha det sånn ute også. Vi vil ha det godt og pent og trivelig ute på torget. Vi vil ikke ha dette lenger. Dette kan vi kalle arkitektonisk anestesi. Altså anestesi og estetikk er det samme begrepet, bare motsatt. Anestesi betyr jo å sløve sansene. Det er det de driver med på sykehuset, ikke sant? Da de demper eller sløver sansene. Estetikk betyr å gi impulser til sansene. Dette gir ikke nok impulser til sansene. Dette er for billig. Dette er lavpris i Trondheim. Og det er for enkelt. Vi vil ha mer enn det. Vi forventer høyere kvalitet enn dette. Og da er det viktig å huske at bylivet foregår først og fremst fra 0 til 3 meter over bakken. Det er det som er det viktige. Det er de nederste 3 meterne. Og det er interessant å se alle de flotte bildene dere ser fra Barcode i Oslo. Alle de bildene dere ser av Barcode er tatt på minst 500 meters avstand. For da ser man ikke de nederste 3 meterne. Sånn ser det ut. Dette er Barcode, ikke sant? Og på nært hold så ser det sånn ut, og det eneste som er interessant på de nederste 3 meterne, det er jo overvåkningskameraene. Fordi man altså ikke i Dronning Eufemias gate har lagt det rette for at det skal være noe interessant folkeliv der nede. Eller om det er ikke grønnsakhandleren har ikke råd til å leie de lokalene. Et aktuelt eksempel på dette, hvor viktig det er hva som foregår i huset. Her har vi vinkelplassen på Majorstua, som en del av dere kanskje har vært på, som så den ut for noen få år siden. Da var det 7-8 butikker og kaféer som lå her. Og så fant kommunen ut at dette var jo et viktig sted, og det var jo alt for viktig til at de bare hadde noen sånne utslitte betonfeller som lå på bakken. Så gikk kommunen inn, og så brukte de 15-20 millioner eller noe sånt på å legge granittdekk og en veldig flott sånn sitteskulptur i granitt. Da skjønte huseieren at han jo i grunnen satt på en gullgruve. Dette var jo et veldig viktig, flott sted. Så hva gjorde huseieren, som var eiendomsmegler? Jo, han sa opp samtlige 7-8 leiekontrakter og leide ut hele huset til en bank. Nå er det ingen på vinkelplassen lenger, for det er ikke noe grunn til å være der. For det er ingen som gidder å gå her og se på penger. Altså, penger er ikke så morsomme å se på i store utstillingsvinduer. Så vinkelplassen er blitt ødelagt fordi attraksjonen, aktivitetene der inne, er blitt borte. Danskene sier at den gode by har myke kanter, sier de i Danmark. Det vil si at det er mange dører, mange vinduer, mye aktivitet i de nederste 3 meterne. Det er det som er byens viktige. Det er ikke bankplassen. Derfor bør heller ikke Norge se sånn ut som dette, som er et typisk gategjørne i Gjøvik. De kan heller se sånn som de har funnet ut i Bergen. En liten krusedull, der hvor fortauet snur, for å vise at byen er viktig, detaljen er viktig, kvaliteten i materialet er viktig. Og det skal ikke se sånn ut i norske byer. Sånn ser det ikke ut i fattige landsbyer i Hellas. Dette er i hovedstaden. Mitt siste tema er at byens utvikling er en samspillarena, både ovenifra og nedenifra. Det er ikke bare kommunen som driver en byutvikling, og som kan bestemme hvordan en by skal utvikles. Da de i Drammen for noen år siden fant ut at nå måtte de slutte å la seg utkonkurrere av Krokstadelva og Liertoppen og disse kjøpesentrene, da var det byens befolkning, grunneierne og handelsstanden som gikk sammen med bystyret, fylkeskommunen og Miljødepartementet også. De må rydde opp i elva. De må til og med lage en
en bro, en fotgjengerbro over til den nye byutviklingen som har høyskole og bibliotek. Og den broen må være flott, for den skal fortelle at her er det noe viktig som skjer. Så den broen, Ypsilon som vi kaller den, den kostet da hvertfall 15 millioner mer enn behøvde å koste enn andre billigere, men den skulle, nettopp fordi den skulle fortelle at nå skjer det noe nytt i Drammen. Det vi er helt avhengig av er det vi kaller, det som står her i Hamar Arbeiderblad, enorm entusiasme. Jeg har hatt ansvar for 12-13 folkemøter i Hamar, og på ingen av de folkemøtene har det vært mindre enn 200 mennesker gjennom 5-6 år for å diskutere Hamars utvikling og hva Hamar skal gjøre for dem. Vi er helt avhengig av at befolkningen blir entusiastisk, at befolkningen vil dette. Og det er ikke noe som først og fremst foregår i kommunestyresalen. Dette foregår blant folk der ute. Her var det 300 som møtte opp på dette møtet. Det som også er viktig er at det må være mange som klipper det røde båndet. Og så er det mange faddere, mange fjedre. Hva er det de sier i Amerika? Success has many fathers. Failure is an orphan. Altså flause er foreldreløs, den er det ingen som vil vedkjenne seg. Men du må passe på at et godt prosjekt har mange fedre. Minst tre og et kvinnfolk bak. Eller fire, det blir enda bedre. Eller fem er at damer har fått være med. Jeg tror vi kan lære mye fra Sør-Korea. Mange er med på dette. Det er klart, ingen av disse vil etterpå kunne si at dette var et stygt hus. For de er jo fedre, eller faddere til det. De har erkjent at de er med på dette. De står og klipper til røde. Så det er viktig å få mange med på dette. Snakker jeg, hører du jo på dere? Hva kan dette bety for byambisjoner i Eidsvoll? Det er spørsmålet om Rikstad kanskje også. Kan du det? De som får den er de som donerer mest. Med denne klassen. Så spørsmålet er, hva kan dere gjøre med dette? Noen forutsetninger? Bare helt enkelt, byutvikling er, eller kan i hvert fall være politisk styrt. Og det betyr at man må av og til gjøre noen strategiske og kanskje upopulære, men konsekvente prioriteringer. Altså man kan ikke bare være for, man må også faktisk være mot noen ting. Man må gjøre noen upopulære beslutninger. Det er del av det politiske styringen. Byutvikling trenger gode fagfolk, både innenfor og utenfor kommunen. Byutvikling bør bygges på historie og identitet, og den bør inspireres av visjoner. Fire da konkrete utfordringer for Sundet i denne sammenheng. Den første utfordringen er, dere må våge å satse på landsbyens identitet og fortrinn. I den områdereguleringen som nå er ute til høring, eller har vært det, og rådmanns innstilling, så er det usedvanlig utydelige signaler om hvilke fortrinn og muligheter dere har på Sundet. Jeg har prøvd å lese dette ganske grundig, og det er veldig vanskelig å finne ut hva de egentlig mener dere har erfaring med. Og mitt spørsmål er, hva kan Sundet gjøre bedre enn andre steder? For i konkurranse mellom byer så handler det om ikke å være like gode som Hamar eller Fredrikstad, men å være bedre enn Hamar og Fredrikstad på noen områder. Det er dette vi driver med. Jeg har drevet en del med arkitektureksport. Og hvis vi prøver å selge den norske arkitekttjenesten i Kina, så er det ikke fordi vi går der og sier at vi er bedre enn dere til å bygge skyskrapere. For de er vi ikke så jævla gode på. Vi er dessuten ganske dyre, men vi er gode på gode ting. Vi har en liten nisje, og så må vi satse på den. Hva er nisjen til Sundet? Hva er det dere kan gjøre bedre enn andre steder? Og det er klart det handler om avstand til Oslo, som er 35 minutter eller noe sånt med tog. Det er den historien dere har. Det er elva og kvaliteten av elva. Det er naturen rundt, og det er målestokken. Altså skalaen. Skalaen på bebyggelsen og på det som er her. Der har dere noen fortrinn. Og det må det satses på. Jeg finner ikke den satsingen i plandokumentene. Så det er altså ikke nok med historie og natur. Folk har blitt kravstore. Dere må våge å satse presist. Altså, dere må våge å satse på at dere har noen kvaliteter, noen fortrinn som dere har, bedre enn andre. Ellers så får dere ikke til. Og da tror jeg det er viktig å si, særlig de unge, altså både de unge og pensjonistene, de har mye å snakke om, gjerne i det offentlige rommet.
De vil være ute i byen, slik som de har lært når de har drukket cappuccino i Italia om sommeren. Så det er det første viktige, at dere må våge å satse presist og ganske smalt. Det andre er at det er ikke nok med en plan. Hvordan kommer man videre? Dere trenger en strategi. Om planprosessen så står det i planen. Det er i forkant av utarbeidelse av planprogrammet avholdt et arbeidsmøte med politikere fra formannskapet, kommunestyret, hovedutvalg for næring, plan og miljø, hovedutvalg for oppvekst og kultur og hovedutvalg for helse og omsorg. Hallo. Det har holdt mange informasjonsmøter, og det er kunngjort på nettsider og i avisene. Som dere har sett. Men hvor var de som kan bygge ut og utvikle Sunder? Det er jo ikke kommunen som skal bygge. Og det sier kommunen, altså det står en, jeg har til og med en kopi i veska av en sånn kommunal uttalelse i disse planene, hvor de er sånn usedvanlig upresise. Hvor de sier at det er ikke kommunen som skal bygge, og det ville være veldig fint hvis noen vil gjøre det. Og vi vet ikke når, og vi kan ikke tvinge noen til å gjøre noe som helst, men altså sånn er det nå bare. Og så lager de en usedvanlig detaljert plan, med de mest detaljerte reguleringsbestemmelser, uten å si noen ting om hvem det er som skal gjøre dette, og hvordan det skal gjøres. Altså, dere har planene, og de er til dels laget med meget god faglig kompetanse utenfra, både fra altså, kulturminnemyndighetene NICU og fra arkitektkontoret PI2, men hvor er strategien? Dere har planene, men hva gjør dere? Hvem skal oppfylle disse planene? Hvem skal sette dem i verk? Jeg tror det er viktig her å si at stedsutvikling handler om partnerskap, om å få til innhold innenfor disse rammene. En plan kan trekke opp noen rammer, men hvordan skal dere få til det som er innenfor rammen? Det handler om kanaler som ligger utenfor kommunestyret. Det handler om markedsføring og om prosjektskaping. Så det tror jeg det er en stor utfordring her nå, at man må få tak i de aktørene som er villige til å gjøre noe, og faktisk til å bygge noe. Da må dere holde opp bare å lage disse enormt detaljerte og på en måte upresise planene, hvor det står altså paragraf etter paragraf og hvordan det skal være, og så står det ingenting om hvordan man skal få det til, hvem som skal gjøre det. Det tredje temaet er jo bygg boliger. Det er fremdeles god plass på Sunde. Det er god plass til ungdom, og det er god plass til eldre. Og det lages jo da til dels visionære, og jeg vil håpe realistiske planer for hvordan dette skal gjøres. Om det er behov for 14 etasjer på Sunde, det er jeg mer i tvil om, men det tror jeg kan diskuteres. Men det å bygge boliger for mange mennesker tror jeg er en veldig god begynnelse på en stedsutvikling. Å få satt fortgang i disse boligprosjektene. Hvem vil dere bygge for? Jeg tror dere vil bygge for de unge, bygg for studenter, og bygg for pensjonister. Da kommer dere veldig langt hvis dere begynner med det. Og da er spørsmålet, hvem kan dere invitere til å bygge? Da må dere invitere noen som både har muskler og kompetanse. Det er klart Bjørn Dæhlie har både muskler og kompetanse, men han er bare én. Han er en ganske lite firma. Det er mange store firmaer i Oslo-regionen som venter på å kunne bygge for å møte den befolkningsveksten som vi nå har. Og de heter altså, de heter Obos, og de heter Veidek, og de heter Aspelin Ram, de heter alt mulig rart. Og jeg tror de må inviteres inn i denne planprosessen, jo før jo heller, ellers så blir dette bare papirarbeid. Og det fjerde er at dere må satse på fellesrommene, på elva, på torgene og gatene. Det er laget igjen, det er laget planer med en gatestruktur, med omkjøringsveier, og man skal ha gågater og sånn inne i sentrum av dette. Det skal kunne fungere godt med det grønne her som et utgangspunkt. Dette kan bli veldig bra under forutsetning at man får bygget noe som passer til en slik plan. Elvebredden er elendig utnyttet. Her er det mye å lære av Drammen, og de kan lære av Arendal. Og det er mange gode eksempler på dette i den stedsanalysen som er laget til kommuneplanen. Dette kan gjøres mye bedre enn det dere har gjort, og jeg tror det er et viktig sted å investere for kommunen og for befolkningen og satse på denne elvebredden. Og sats da også på funksjonsblandingen, på den riktige målestokken og på bygningskvaliteten. Pass på at dere ikke plutselig bygger 8-etasjes hus i hele sentrum, for det er ikke den målestokken dere har. Altså målestokken i Sunde er enkeltbygninger som er relativt håndterlige i størrelse. Ikke lat som dere er en storby,
men dere må utnytte småbyens kvaliteter, og det handler blant annet om både om målestokken og om funksjonsblandingen, altså at dere ikke putter alle butikkene utenfor i noen store bokser, men at butikker, arbeidsplasser, boliger ligger i kvartaler som henger sammen, og med høy bygningskvalitet. Her er det laget godt grunnlag, både i den kulturhistoriske stedsanalysen, og i den analysen og de anbefalingene som er laget for både Råhold og på Sunne av Pier 2 arkitekter. Med en anbefaling om gater og plasser og kvaliteter ut mot vannet, med et torg som ligger her, med Wergelandsgate som en gågate, med en bypark og med en havnefront som fungerer mye bedre enn den gjør i dag. Da er det viktig å si at det er forskjell på hus. Altså noen hus er viktige fordi de tilhører fellesskapet. Dette er helt åpenbart et hus som tilhører fellesskapet. Ikke sant? Den gamle jernbanestasjonen, er ikke det? Da. Bare et sånt pedagogisk eksempel på det. Se på Venezia. Hva består Venezia av? Jo, det består av en stor bymasse med masse hus som er alle 4, 5, 6 etasjer med rød tegl. Og så har de noen offentlige bygg, noen fellesskapshus. De har kongens bolig, og så har de tårnet, og så har de katedralen, og så har de biblioteket, og så har de parken, og så har de havna. Dette er det offentlige, og den store markedsplassen. Og det som er spesielt når man ser på Venezia, er at disse bygningene, fellesbygningene, har jo en helt annen målestokk enn resten av byen. Altså, hvis du heter Olav Thon, så får du ikke lov til å bygge, og eier denne tomta her, så får du ikke lov til å bygge i 14 etasjer. Fordi det er ikke et offentlig bygg, det er ikke et fellesskapsbygg, det er fellesskapsbyggene som er i hvit granitt og har store plasser rundt seg. Det er et skille mellom det som er offentlig og det private. Da vi laget byplan for Lillehammer, da de fikk OL, så sa vi at alle husene i Storgata i Lillehammer, de skal holde seg til bygg og skikk, med skikk og bruk i byen. Det skal være 3 etasjer og med 32 graders vinkel på taket, ikke sant, og i 3. Alle husene i Storgata. Men så la vi en egen, noe vi kalte katedralparagrafen, i byplanen i Lillehammer. Og den sa, men det hender at det skal lages noe som er viktigere enn vanlige hus, en katedral, og den skal ikke følge reguleringsplanen. En katedral kan ikke bygges i samsvar med en reguleringsplan, den skal bryte alle regler. Du kan ikke bygge en katedral i 3 etasjer med skråtak, eller en kunstsamling, eller et bibliotek, eller et rådhus. Da skal det nettopp være annerledes. Da skal det se annerledes ut. Sånn som rådhuset og rådhustårnet her i Siena, eller rådhuset i Arendal, som er litt høyere og litt flottere enn alle andre hus i byen, fordi det er et viktigere hus. Og slik bør man altså strukturere det bebyggelsesmessige, også her på Sundet, skille mellom det som er viktig og felles, og det som ikke er det. Og da skal dere ikke lære av noe som helst av nabobyen Jessheim. Den er ikke et forbilde. I går så ble det offentliggjort at Kristiansand nå blir utropt inn av kommunaldepartementet som Norges mest attraktive by i 2018. Og hva kommer det av? Jo, det er nettopp fordi de har greid, til dels med et forferdelig utgangspunkt, altså de gjorde noen grusomme feil i Kristiansand for noen ti år siden, hvor de bygget Sørlandssenter og tok all handelen ut. Nå har de skjønt at det var jo fryktelig dumt. Så nå har de sagt, ja, vi skal utvikle Kvadraturen, og så utvikler vi den delen av byen som ligger ut mot vannet, med badestrand og litt videregående skole og svømmehall og sånn, og båthavner og... Altså, kombinasjonen av det som ligger ut mot vannet og det som er byen bak, er usedvanlig viktig, og den har de fått til i Kristiansand. Den kan dere få til i Sunne også, vil jeg påstå. Derfor 3 konklusjoner på en varm kveld. For det første, nordmenn er blitt et byfolk og vil bo i gode byer og landsbyer. Vi har behov for landsbyens mangfold og kvaliteter i våre liv. Nede 23 meter. Det andre er, det må bygges for begge hjernehalvdeler. Altså da jeg ble utdannet som arkitekt og byplanlegger, så var hele utdanningen i venstre hjernehalvdel. Det kan jeg love dere. Det var bare fornuft og statistikk og rasjonalitet og det funksjonelle, mens det høyre, det hørte vi aldri nå. Og det vi har lært nå er at byen må bygges både med fornuft, for fornuft og for følelser. Og det tredje vi har lært er at det er forskjell på byutvikling og eiendomsutvikling. Hva er forskjellen? Eiendomsutvikling, det er det eiendomsselskapene driver med. De lager prosjekter som må lønne seg i løpet av 5 år.
De må følge børsens logikk. Hvis ikke de lønner seg i løpet av 5 år, så får direktøren sparken av aksjonærene. Byutvikling er på 100-årsperspektiv. I byutvikling der skal ikke det enkelte prosjektet lønne seg. I å bygge en park lønner seg aldri, i hvert fall ikke på kort sikt. Men Frognerparken har nok vært noe av det lureste de gjorde i Oslo for lenge siden. Det var dyrt den gang, men det er byutvikling. Byutvikling er å lage de store rammene, og så må eiendomsutviklerne passe inn i de rammene. Dere må få til de rammene og si hva er sunnet for dem, og så må de invitere inn og snakke med og sette dere ned sammen med eiendomsutviklerne og lage gode prosjekter. Jeg har hatt ansvar for noen sånne prosjekter i Hamar, og det som har vært gjennomgangsmelodien på alle de prosjektene er at de har vært 50-50 finansiert. Kommunen har betalt halvparten, og eiendomsutviklere, næringslivet har betalt halvparten av prosjektene, og så har vi styrket utenfor rådhuset. Og så har vi sagt at rådhuset må ikke lenger drive planlegging i 5. etasje. Vi må ned på gata i et glasshus på torget, sånn at folk ser hva vi driver med. Og så må vi ha folkemøter. Altså dette må foregå på en annen måte, og man må ha samspillet mellom de som er driverne, de som er byggerne, de som har pengene. Vi må ikke bare regne med at det kommer inn til syvende og sist. De må inn med en gang til å begynne med. De må være med og lage planene. Det er ikke noe som heter frittgående egg. Og det tror jeg også byutviklere må lære av. Tusen takk.